We are broadcasting live from Vietnam. And me, neither do I. Hello. Ah, I can see myself. Nå har vi i hvert fall kommet oss til Vietnam. Vi har syklet oppover og nedover bakken, men mest oppover tror jeg i dag. Det er sikkert 40 grader. Nå det ikke mer ork igjen. Det skal visst være en bit om noen kilometer. Vi får se om vi orker. Nå går solen snart med, men jeg har ikke lyst til å sove i telt i natt. Jeg skitten. Jeg tror ikke jeg har vasket meg på noen dager. Alle klærne skittende. Alt, Gud, det hadde vært deilig. Det skal være et hotell i den byen. Og hvis vi kommer oss dit, og vasker meg selv, klærne mine, og sover i en seng. Det hadde vært noe. Vi får håpe det ordner seg. Hello. Resting position, no place to sit. No place to sit, resting position. You are supposed to enjoy this trip. What are you saying? Are you not enjoying it? I think it's been the worst day so far when it comes to biking and temperature and roads. Distance. Distance. Yeah.